Sikre fra Agder og Emilie Ovnerud fra Viken kan gjøre seg klar. Vær så god, Sissel. Landsmøte. Jeg tok på meg lesebrillene mine, så jeg ikke ser deres reaksjon på det jeg nå kommer til å si. Jeg heter Sissel Åkre. Jeg kommer fra et av klodens rikeste land. Jeg håper dere kjenner igjen den åpningen. Jeg siterer selvfølgelig Dennis Mukwege fra hans Nobelpristale i 2018. Han fortsatte, og jeg fortsetter å sitere ham. Allikevel er mitt folk et av de fattigste i verden. Den foruroligende realiteten er at overfloden av naturressurser i landet vårt, gull, koltan, kobalt og andre strategiske mineraler, er den underliggende årsaken til krig, ekstrem vold og ekstrem fattigdom. Jeg fortsetter å sitere. Vi er alle glad i biler, smykker og gadgets. Jeg har selv en smarttelefon. Det har jeg også. Jeg bruker den ikke hele tiden. Disse gjenstandene inneholder mineraler som finnes i vårt land. Ofte utvinnes de av unge barn under umenneskelige forhold, ofte ofre for trusler og seksuell vold. Samtidig står jeg her i dag og taler til dere, og samtidig som han altså sto og talte til oss, så lå det en rapport og råtnet i en skuff i New York. Denne rapporten fra Mapping-prosjektet i regi av FNs høykommissær for menneskerettigheter beskriver ikke mindre enn 617 krigsforbrytelser og forbrytelser mot menneskeheten og kanskje til og med folkemord. Hva er det verden venter på før den kan ta hensyn til den rapporten? Det blir ingen varig fred uten rettferdighet, og rettferdighet er ikke noe man forhandler seg frem til. Hva har Venstre i Norge, hva har Norge, hva har kanskje resten av verden gjort etter den flotte dagen da vi delte ut Nobels fredspris til Dennis Mukwege på vegne av det kongolesiske folk? Svar mottas med takk. Og som et PS, velkjent utsagn. Det grønne skiftet krever at vi henter ut verdifulle mineraler i nærområdene. Da menes ikke Dennis Mukweges nærområde. Vi må ha mer gruvedrift i Norge, og slik verden ser ut, så vil vi ha mer gruvedrift i Norge, og slik verden ser ut nå, så vil vi det. Og da må vi akseptere inngrep i naturen, ja, altså i naturen, ikke overgrep. Takk. Takk skal du ha, Sissel.